Vik og Sondre Lokøy kan gjøre seg klar. Vær så god, Ole Kristian. Gode landsmøte. Som historiestudent er det å studere krig noe av det morsomste jeg gjør. Men som medmenneske så er krig noe av det verste som finnes. Det er masse lidelser og stort sett til ingen nytte. Men allikevel så er det riktig å krige innimellom. For det finnes noen verdier det er viktig å kjempe for. Og demokratiet er en sånn verdi. Krigen i Ukraina er vår tids definerende politiske spørsmål. Og heldigvis så er det stor enighet på Stortinget om at vi skal støtte Ukraina. Men det hjelper ikke bare å si at vi skal støtte dem. Ord må følges opp med handling. Og Venstre har tatt ledertrøya i kampen for Ukraina, og det er noe vi skal være stolt av. Men våpen er viktig i støtten til Ukraina, men ikke det eneste vi må gjøre. Vi må tenke bredere. Som følge av krigen så tjener Norge kanskje litt ufrivillig enorme summer på krigen, og vi blir krigsprofitører. Og jeg mener vi er nødt til å opprette et solidaritetsfond som skal hjelpe til med å bygge opp Ukraina de kommende årene. Og vi kan se på det som vår tids Marshallhjelp. Og verden, vi trenger mer internasjonalt samarbeid. Vi mener det, men det er ikke alle som mener det. Begge regjeringspartiene de gikk til valg på at gratisprinsippet i høyere utdanning skulle gjelde. I regjeringsplattformen ble de enige om at gratisprinsippet skulle gjelde. Men hva er det Ola Borten Moe gjør ett år etter at han blir minister? Han innfører skolepenger for internasjonale studenter. Og det er jo godt gjort at AF og Senterpartiet går til valg på en ting, blir enige om at det de er enige om skal gjelde, og så gjør de stikk motsatte kort tid etterpå. Og hvordan i alle dager skal sektoren kunne stole på en regjering som vil gjøre det motsatte av det de sier de skal gjøre? Og konsekvensen det er at studenter som er fra utenfor EU og EØS skal betale godt over 100 000 kroner i skolepenger hvert eneste år. Det vil blant annet ramme NTNU. De har utdannet de siste 50 årene over 450 studenter fra verdens fattigste land innenfor vannkraft. Det er en linje ingen andre universiteter i verden har. Denne konkrete utdanningen er en viktig løsning, ikke bare for klimakrisen, men også for å bygge velferd i verdens fattigste land, på samme måte som vi har bygget vår velferd de siste 200 årene. Og kuttlista til Ola Borten Moe, den er lang. Et annet tiltak det er at det skal bli dyrere for norske studenter å studere utlandet. Vi har altså en minister som skal skippe utlandske studenter ut av Norge og hente norske studenter hjem igjen. Halt minutt. Det er en nasjonalisering av hele sektoren. Og det er noe vi ikke kan være gå med på. Og jeg er glad for at Abid er svært tydelig at han står på studentenes lag i denne kampen. Og når vi ser på regjeringens politikk, så må konklusjonen være klar. Ola Borten Moe, han er ikke minister for høyere utdanning og forskning. Han er minister mot høyere utdanning og forskning. Tusen takk. Takk for det.